Så nå, hei, velkommen til en vlogg. Forresten, her er vi Aline, og vi går til T-banen. Oi, hvorfor har jeg så dårlig kondis? Jeg skjønner det ikke. Jeg tror det er fordi jeg stresser, uansett om jeg har god tid, eller om jeg har kjempedårlig tid. Det er for lille julaften, og vi har tenkt oss en tur til byen. Jeg vet ikke om det er så veldig lurt, men vi prøver. Nå skal vi til T-banen. Then you know it's Christmas. Snow starts to fall. Then you know it's Christmas. Nå har vi gått opp på Stortinget, og vi skal bare gå ned til Oslo S. Og så skal vi spise der, og så skal vi gå på julemarked. You know it's Christmas for the children above all. Then you know it's Christmas, 'cause Santa's on his way. We'll stand under the mistletoe, and then it's Christmas Day. The joyful times we witness forever stays with us. Soon Rudolph hears his whistle and gathers all his friends. When Santa. Så nå så går vi bare til T-banen, fordi vi skal ta T-banen hjem. Nå så har jeg da kommet meg hjem. Hele familien skal ned til Lille etterpå. Men jeg tror kanskje jeg og Lille skal være her oppe og se på en film i stedet for, jeg vet ikke. Nå skal jeg bare slappe av og se litt på TV, sjekke om jeg finner en film eller YouTube eller noe. Jeg har ikke sett Lille til syngen i dag, så det skal jeg se. You know it's time for Christmas for each and everyone. Nå så skal jeg egentlig bare legge meg, og så ses vi i morgen. Da er det julaften. Og ja, ses i morgen. And then you know it's Christmas. Snow starts to fall. And then you know. God morgen. Nå er klokka 2, tror jeg. Og jeg har liksom ikke snakket med dere før nå, men det var fordi at liksom en julemorgen går ganske i ett. Jeg har vasket ved seg, og så skal jeg greie håret mitt, og så skal jeg begynne å krølle det. Og så skal jeg sminke meg. Jeg vet ikke hvor bra den bloggen på julaften blir, fordi vi feirer julaften hjemme, så det er veldig mye ting som gjøres. Jeg må vaske rommet, rydde rommet. Og masse ting som det, og da vet jeg ikke helt hvor liksom bra bloggen blir, men jeg prøver å få den så bra som mulig for litt julestemning inn da. Så nå har jeg da tatt på meg alt jeg skal ha på, kjole på og sånne ting, og gjestene har begynt å komme med, så derfor tror jeg egentlig at jeg bare legger opp kameraet nå, og så får vi se om det blir noe mer sånn klippfilming, sånn der stillefilming, jeg tror ikke det blir noe mer pratefilming fra meg i kveld. Så nå ignorerer jeg mitt veldig oljete fjes, men nå så har jeg i hvert fall gjestene dratt, og jeg er veldig lei meg for at det ikke blir sånn kjempebra blogging og sånn, men det er bare at jeg har litt mye tid til det, og når det er julaften så er det på en måte mest lyst til å innbringe tid med familien min og sånne ting. Men jeg hadde veldig, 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 veldig fin kveld, og nå skal vi avslutte familien, eller bare jeg og mamma og bare lillebror min skal se på hjelp til å gjøre ferie, som er litt sånn tradisjon. Så ja, jeg tror jeg avslutter vloggen her, og så snakkes vi i neste vlogg. Håper alle har hatt en kjempebra jul. Ha det!